Velkommen til Buskerudbibliotekenes litterære julekalender. 15. desember. Hei, jeg heter Marit Reiersgaard, og i 2012 krimdebuterte jeg med boka Stolpesnø. Drømmen om å bli forfatter startet for meg veldig tidlig. Allerede som tenåring begynte jeg å skrive veldig triste dikt. Faktisk så triste at jeg holdt på å skremme livet av mora mi. Da lærte jeg to viktige ting. Når jeg dikta, trodde folk på det jeg skrev. Og det jeg skrev kunne skremme folk. Men det skulle gå lang tid før jeg ble forfatter, og jeg utdannet meg først som vindusdekoratør. Jeg syntes alltid at de mørke bakrommene, der jeg kunne finne en utstillingsdokke uten hode, eller en krakk med brukket bein, var mye mer spennende enn det fine utstillingsvinduet. Når jeg skriver, liker jeg å tenke på mennesker som utstillingsvinduer. Og i Stolpesnø har jeg tatt en kikk bak fasadene. Hvordan tror du det ser ut på bakrommet til unggutten Raimo, som finner tegnelæreren sin tilsynelatende voldtatt og drept? Hva slags hemmeligheter har han siden han ikke forteller noe om det han har sett? Hva kan befinne seg på det mørke kottet til førstebetjent Werner Jacobsen? Hvilke hemmeligheter har den pålitelige læreren Janni eller den frisinnede kunstneren Vibeke? Og hva skjedde egentlig med lille Oda som gikk ut i snøen for å leke, men som aldri kom inn til middag? Stolpesnø er ikke preget av bestialske mord eller kreative drapsmetoder. Den er nesten blodfattig. Men det er en stille, intens fortelling som er mer opptatt av hvorfor enn hvordan. Jeg går tett innpå menneskene på et lite tettsted som minner mistenkelig om min hjembygd Lier. Alle har noe å skjule. Alle ønsker seg noe mer for livene sine. Skyld og skamfølelse gjemmer de på bakrommet. Jeg har åpnet døra på gløtt. Vil du være med og se hva jeg fant? Jeg skal lese et lite avsnitt der jeg følger Werner Jacobsen, en av etterforskerne mine, på vei til jobb. Det var så vidt begynt å lysne da han nådde papirbredden. Området som var i stadig forandring som en opprørsk tenåring. Bydelen hadde plutselig reist seg, som om den ville vise den andre og mer besteborgerlige Bragernes-siden at nå var det her det skjedde. Hele området liksom ropte. Her er den nye vinen, her på Strømsø, med Union Scene, Petter Stordalens rockehotell og høyskolen. Werner passerte biblioteket. Det lyste blått der inne, hvor alle bøkene sine fortsatt sov i hyllene sine. Han rundet hjørnet ved bakerklausen. Kiosken ved siden av var åpen, og overskriftene i dagens aviser hentet ham inn til en ny arbeidsdag. Kunstnerdrapet, en gåte. Lier i sorg. Jeg ønsker deg en kriminelt god førjulstid. Velkommen til en ny litterær opplevelse i morgen.